Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av den norske Minecraft-guiden. Jeg håper alle sammen har en bra dag. Her i hånda mi så har jeg det endelige beviset på at vi i forrige episode endelig fightet dragen og vant, og vi har nå åpnet opp muligheten til å dra ut i det yttre end. Og hva er det yttre end, spør du? Jo, det er det vi skal se på i dag. Men aller først så må vi gjøre oss klare, for vi trenger litt grann ressurser. Og drageegget, det kan vi putte inn i enderkista vår der enn så lenge. Heldigvis har jeg allerede forberedt meg til denne episoden og funnet fram alt vi trenger. Yes, yes, godt forberedt for en gang skyld. Det er ikke alltid det er tilfelle til disse episodene. Men dette er da det vi skal ha med. Vi har med skjoldet vårt, vi har med crafting table og en bøtte vann. Jeg har nylig i hardcore-serien min lært at en bøtte vann kan være det mest nyttige verktøyet å ha med. Vi tar med kikkeren vår, sånn at vi kan se speide etter de tingene vi leter etter. Ja, det er det man bruker kikker til, er det ikke? Et par våpen, sverdet vårt og bua vår. Looting 3 på sverdet, hvis du har det, det er veldig lurt. Det kommer godt med på den type oppdrag vi skal på i dag. En hakke, en øks, så vi kan bryte opp crafting-tablet når vi har crafta litt kjappere. Vi trenger et par trapdoors eller ender pearls, en av to, gjerne begge. Og masse byggeblokker, for vi kommer til å bridge utover The Void i dag, mest sannsynlig. Og grunnen til at jeg har valgt tømmer er fordi at en tømmerstokk, det blir fire planker, og det igjen kan craftes ned til slabs, sånn at det er den mest effektive måten å utnytte inventaret på, i stedet for å ha bare stein, for eksempel, som bare hadde blitt slabs, så tar vi med spruce logs, eller et eller annet tømmer. Vi har med en stone cutter også, i tilfelle vi mot all formodning skulle gå tom for tømmer, så kan vi bruke endstone, crafte det ned til slabs med den. Mat må vi ha, og så har vi enderkista vår. Aha, da må vi bare komme oss tilbake til strongholdet og hoppe ned i portalen, og så skal vi snakke litt om hvordan vi kommer oss ut fra hovedøya i The End. Etter at vi slo dragen og åpnet opp hjemportalen, eller returportalen til oververdenen, så dukket opp en annen portal, nemlig denne. Og dette er portalen som vil ta oss ut til de ytre endøyene. Og de ytre endøyene er øyer som flyter i The Void på samme måte som denne hovedøya. Men de er omtrent 1500 eller 1500 blokker ut fra hovedøya. Så i teorien så kunne vi brukt mange tusen blokker og lagd oss en bro hele veien ut til de andre øyene. Men det er mye lettere å bruke enten en ender pearl eller en trapdoor og teleportere gjennom en av disse portalene. Aha. Så det vi trenger å gjøre nå er å passe på ikke se på noe Enderman, og lage oss en liten trapp, skal vi kalle det, opp til denne portalen. Og her oppe så kan vi bare lage oss en veldig enkel, liten plattform. Som vi kan se, så har vi da en sånn portalblokk, på samme måte som vi da har i returportalen og i endportalen i strongholdet. Men vi ser også at vi har bedrock både over og under den, så vi kan ikke gå inn i den eller hoppe inn i den på samme måte som med de andre. Det vi kan gjøre er å bruke Ender Pearls, sånn som vi brukte dem i dragefighten for eksempel, fordi de kan vi jo da teleportere med, så vi kunne kaste den inn i portalen der. Alternativt så kan vi bruke en fallem, og jeg er ikke sikker på om vi har gått gjennom dette trikset før, så det er mulig dette er første gangen jeg viser det, men hvis vi plasserer en fallem på en blokk som er i hodehøyde for eksempel, sånn som dette, og så åpner vi den, går inntil den og lukker den,
Så kommer vi ned i kryp-modus, eller er egentlig svømmeposisjonen til Minecraft-figuren vår, og her kan vi, ups, bevege oss. Så, nå kan vi da bare krype inn i portalen, og da vil den teleportere oss ut i det ytre end. Jep, remote gateway, og vi havna faktisk oppå en Chorus fruktplante. Og som vi ser, helt på kanten av the end. Ok. Og denne verden her, den slutter ikke å imponere. Herregud, så flaks vi har. Ok, så først for å ta de viktigste tingene. Måten vi kommer tilbake til hovedøya på, det er å gå inn i denne portalen igjen. Så alt vi trenger å gjøre er å lage en trapp opp til den, for eksempel. Plassere en trapdoor eller en enderpearl og hoppe inn i den portalen. Da blir vi teleportert tilbake til hovedøya. Og som vi kan se rundt oss her da, så ser vi at de ytterligere endøyene, de er ikke sammenkoblet alltid. Vi har disse små øyene her, og så har vi de litt større øyene, og ofte imellom de så er det store åpninger som vi måtte ha enten teleportert over, hvis de hadde vært nærme nok til at det er en mulighet. Alternativt så måtte vi lage da en bro, sånn som vi snakket om. Og det vi er på utkikk etter, det er disse strukturene som vi ser rett foran oss her. Jeg har aldri hatt så flaks noensinne med å finne en endby. For det er det dette er. Dette er endbyer, og de finnes i mange forskjellige størrelser, men de er bygd opp på samme måte av disse purpurblokkene og endstone bricks. Og de har disse tårnene som stikker ut på alle kanter i forskjellige konfigurasjoner. Noen ganger, ikke alltid, så får vi disse endbåtene, endskipene, som har på en måte tatt av fra den landingsplattformen der, og det ser på en måte ut som de seiler av gårde ut fra endøyene. Nei, endbyene mener jeg, unnskyld. Disse endbyene kan også være bare sånne små tårn, eller de kan være ha mange flere tårn, så det finnes forskjellige størrelser av de også. Men la oss først og fremst bare komme oss ned herfra. Da bruker vi bare en enderpearl, og så kan vi gå forsiktig bort og se om ja, vi kan komme oss over her sånn. Så, hovedpremien vår, den ligger oppe i den båten, endskipet der oppe, men før vi kommer dit så må vi ta oss gjennom da denne endbyen, og i disse byene så har vi noen beboere, og vi kan så vidt skimte to av de der, og disse beboerne de heter Shulkers, og Shulkers er en hostile mob på samme måte som de andre monsterne vi har i oververdenen. De vil angripe oss ved å skyte et prosjektil på oss som gjør litt skade og gir oss en effekt som heter for levitasjonseffekten. Og hvis vi går opp til disse nå, skal vi se at de vil åpne seg opp, og da ser vi disse små ansiktene deres, og her kommer disse prosjektilene som vil gi oss litt grann skade, og gjør at vi flyter oppover. Nå er vi under en chorus fruktplante. Vi kan slå på disse prosjektilene for å avbryte angrepet på en måte. De kan også blokkes med et skjold, så la oss se om vi kan prøve det. Der har vi en til. En shulker til. Og som vi kan se, så er de også på en måte varmesøkende. De vil prøve å pathfinde til spilleren. Så, oi, skal vi se. Men det er ikke alltid de treffer. There we go. Ok, som vi ser så driver også disse shulker-boksene og åpner og lukker seg. Og når de er lukket sånn som dette,
så vil piler ikke ha noe effekt på de. Da må vi gå inn med sverdet. Men hvis de er åpne eller halvveis åpne, sånn som dette, så kan vi skyte de med en pil fra en pil og bue, eller eventuelt en armbrøst. En annen ting med disse shulker-boksene er at de i noen tilfeller vil teleportere bort, så la oss se om vi kan få det til her. Ja, sånn som det. Det tror jeg... La dere merke til at det så ut som den shulker-boksen der teleporterte bort, men ble værende på samme sted. Det er en ny mekanikk som ble introdusert i den siste oppdateringen. Det som skjedde var at den shulker-boksen, den klonet seg selv. Så det er også en greie de gjør, og disse shulker-boksene, de dropper erfaringspoeng. Og derfor får vi The City at the end of the game. Erfaringspoeng, ja, og de dropper disse shulker-skjellene, og de er vi også ute etter. De er veldig, veldig verdifulle, for de kan vi crafte om til tomme shulker-bokser, og det er en form for kiste som vi kan plukke opp, så vi skal se litt nærmere på det, hvordan vi crafter de etter at vi har raidet denne byen. Da tror jeg vi tar turen inn, og så jobber vi oss opp fra innsiden. Så her har vi en til, ja, det var denne som klona seg i stad, og som vi ser så kan vi angripe de med sverdet når de har lukket igjen skallet sitt. Ok, vi fortsetter oppover, og her er det ingen. La oss klatre opp her, og nå kommer vi inn i et sånt spiralrom, hvor vi har en sånn liten trapp som det er meningen at vi skal på en måte gjøre litt sånn parkour oppover. Alternativt så kan vi crafte oss en liten stack med slabs. Så kan vi plassere slabs i hjørnet her sånn. Og vi ser at det er en shulker rett her oppe også. La oss se om vi kan ta ut han. Ser ikke ut som vi fikk noe skjell her. Så, nå har vi et tårn her som ser ut som det er ganske stort. Så vi har en liten avsats her borte. Og en liten avsats her. Jeg tror vi går hit først. Vi ser om vi kan... Vi har en shulker-boks på utsiden der, og denne. Der ser vi den teleporterte bort. La oss løpe bort og se om vi finner den. Ja, han er sikker på utsiden, hvis ikke han er inni her. Da kan vi ta og bare ta glasset her, og hopp! Whoop. Nice! Jeg hører den andre shulker-boksen. Den er kanskje på utsiden her. Så disse shulker-boksene kan teleportere på alle sider av en blokk som er åpen. Altså, så hvis vi har en blokk midt i lufta, så hver eneste side som har en blokk-plassering ledig, holdt jeg på å si, har en luftblokk ved siden av seg, kan shulker-boksen teleportere til. Hvis vi hopper ned her, så kanskje vi får øye på den. Bruk en Ender Pearl. Der er den, vet du. Ok, la oss ta den ut. Oh, yes. Og det shulker-skjellet der har jeg veldig lyst til å ha. Boom. Ok, det var den siden done. Her har vi en interessant blokk. Dette er det vi kaller for en end rod, og dette er en form for lyskilde. Så den kan vi plukke opp, og den er ganske kul. Den kan vi stikke på, eller stikke, sette på alle sider av en blokk, sånn som vi ser her. Så disse kan vi ta med oss. Disse er også mulig å crafte, men det er veldig lett å bare finne en endby og plukke med seg så mange man ønsker de genererer i plenty. Ok, vi sparer den siden litt til. Da tar vi denne siden. Og la oss gå inn med lootingsverdet vårt og se om vi klarer å sikre oss et skjell til. Nydelig. Det høres ut som vi har deg der, ja. Nydelig. Da tar vi ut deg. Come on. Nice. Ikke noe skjell denne gangen. Og erfaringspoengene, de er ikke så veldig farlige med.
Da har vi det store tårnet igjen, og her ser vi at disse følger den samme på en måte oppskriften, men her har vi et større sentraltårn enn vi hadde i den nedre delen. Og så har vi selvfølgelig skipet og porten på en måte til skipet der sånn. Så vi løper opp her, vi tar deg ut veldig kjapt. Oppover her så har vi et par shulkers til, vanligvis. En eller to. Vi flyter opp litt grann til, og vi ser at her har vi en lignende trapp som vi så i stad. Når vi kommer opp her, så kommer vi til å se et mye større sentralrom, eller tårn på en måte, som er smekkfullt av shulkerbokser. Her oppe så kan det bli litt grann hektisk. Nå har vi ganske god protection på oss, men hvis du ikke har god armor her, så kan antallet shulker bullets som shulkerne skyter på deg være veldig overveldende. Husk på å spise, og så flyter vi opp her. Tar ut så mange shulkerbokser vi kan. Shulkers vi kan. Det bør være en smal sak med hua vår, og vi ser at rustningen vår holder opp. Han teleporterte bort, da fortsetter vi på deg. De er heldigvis veldig interessert i å skyte på deg, så det bør være forholdsvis greit. Bare pass på at vi ikke tar noe særlig fallskade. Det var enda en, og her oppe bør vi ha noen skattekister. La oss vente ut levitasjonseffekten. Der ja. Og se om vi har par til her nede. Deg for eksempel. Knallbra. Da begynner det å se litt mer rolig ut. Og vi har noen shulker selv her nede. Så la oss hoppe ned og ta med de. Og det høres ut som om mange av shulkerne nå har teleportert på utsiden. Og hei, der har vi en og en. La oss bruke den siste enderpølen vår på å få den. Boink. Og som vi ser så er det et hint av en trapp opp her. Igjen så er det litt sånn, prøv å parkour deg opp liksom. Eller så kan vi bruke slabs til å lage en trapp. Og forresten, nå begynner vi å få såpass mange shulker shell. La oss putte de inn i enderkista vår for safekeeping. Vi har et lite rom på siden her sånn, med i hvert fall en shulker, så la oss gå og ta ut han og en shulker shell til. Jep. Vi har et tårn der, og så har vi et tårn på andre siden i tillegg til båten. Men aller først så skal vi opp i toppen igjen her, og se hva slags loot vi har fått oss. Sånn, da var vi oppe, og her har vi vår første loot chest. Woo! Masse gull, en del iron, beter og horse armor. Ok, nice. Og selvfølgelig kista i seg selv er også ganske nyttig å ha. Mer gull og diamond swords. Knockback 2, Unbreaking 3 og Sharpness 3, Mending og Knockback 2. Alright, ganske bra. Så, End Cities, de har som regel det, noe av det beste lootet i spillet. Og nå begynner vi å få ganske fullt opp i inventaret vårt, og vi har selvfølgelig litt grann plass i denne endkista, men la oss ta en titt på hva vi kan gjøre med shulker shells. Hvis vi plasserer et oppe og et nede med en kiste i midten, så kan vi crafte oss en shulker box. Og jeg tror jeg har brukt ordet shulker box om disse shulkerne. Men dette er da en shulker box som er liksom craftet av skallet til shulkerne. Og dette er da en container på en måte, en kiste som vi kan plassere ned, sånn som dette. Vi kan høyreklikke den for å åpne, og vi kan fylle den med ting, sånn som dette. Så vi putter all looten vår inni her for å holde styr på det. Men det som er unikt med shulker boxer er at disse kan vi plukke opp. Og det vil fortsatt ha tingene inni seg, og hvis jeg plasserer den ned igjen nå, jeg kan også plassere den enten i taket eller på en vegg, og åpne den, så vil innholdet fortsatt være her, og det er på en måte litt likt som med en enderkiste, men forskjellen fra en enderkiste er at hvis vi nå tar ut den kista der, og crafter oss en ny shulker box,
så vil ikke disse to boksene dele inventar. Så her har vi en tom en, og her har vi en med all looten. I tillegg så kan vi plassere den, eller de boksene, inn i enderkista vår og frigjøre enda mer plass. Så det er basically som ryggsekker som vi kan ta med oss på tur, og det kommer til å gjøre livet vårt mye, mye enklere når vi skal begynne å bygge større prosjekter. Da skal vi se, jeg tror vi kjapt nå bare raider disse sidetårnene som fortsatt mangler, og det tror jeg bare gjør super kjapt uten å gjøre så mye kommentering ut av det. Dere skjønner poenget med shulkerne nå og hvordan man monterer de. Så jeg gjør det, og så kommer jeg tilbake, og da skal vi se nærmere på endskipet. Ferdig med det siste tårnet nå, og her har vi to nye loot-kister, eller vil si, denne her vil jo bare inneholde det den vanlige ender-kista vår inneholder, men det er en gratis ender-kiste, så den tar vi med oss, og her har vi, yes, mer jern, mer gull, en jernhjelm med respiration protection, og mer jern heste armor, nice. På skipet her borte så har vi et par skjolkebokser på utsiden. De kan vi ta ut fra denne siden med bua vår. Hvis, come on. Yes, der. Det var en. Og en til. There we go. Og da er det sånn at vi kan enten bruke en Ender Pearl fra en av disse endermennene og teleportere oss over. Det er litt risikabelt med tanke på at det er void her nede. Det ser ut som dette er rett over øya, så det burde gå fint. Trikset er da å sikte litt høyere enn den masta der sånn, og kaste rett på, sånn at du på en måte treffer den og lander midt oppe i båten. Men det er ganske risikabelt, og nå som vi har tatt ut de skjulkerne, så kan vi heller bare lage oss en liten bro. Så skal vi se, da begynner vi her, så, og der bør vi treffe. Og da er det bare holde shift for harde livet og bridge ut. Sånn, da er vi her, inntil den, og la oss lage en trapp her, så vi kan komme oss opp og få tak i det skjulkerskjellet vi har på siden her. Veldig bra, da må vi bare komme oss opp på toppen, og det kan vi gjøre på siden her borte, like så. Og her kan vi hoppe inn. Flott! Skal vi se om vi har et skjell her? Nei, bare litt erfaring. Ok, da er det på tide å finne skatten, og den finner vi her inne. Det første vi møter, det er en brewing stand med health potions. En hyggelig liten pris det, men det er ikke derfor vi er her. Hovedprisen finner vi bakerst i båten, voktet av enda en shulker som vi kan ta ut med bua vår. Like so. Og her har vi hovedpremien, nemlig et sett med Elytra. Og opp. Da får vi advancementen, sky's the limit, find the elytra, og der har vi den nydelig. Vi kan selvfølgelig også ta den itemframen, den er kjekk å ha, og vi har et par skattekister med mer gull, diamond boots, frostwalker protection 3, chestplate med protection 3 amending, ikke verst, ikke verst, jernsverd, ok, en iron chestplate med thorns, diamond shovel, efficiency 3, breaking 3, fortune 2, ikke dårlig, og efficiency 4, diamond shovel. Skal vi se. Nå begynner det å bli ganske fullt der, så la oss finne fram shulkerboksen vår igjen, og fylle de opp med goodies. En ting jeg glemte å nevne i stad om shulkers, er at du kan ikke putte en shulker inn i en annen shulker. Det går rett og slett ikke. Det hadde selvfølgelig også vært alt for overpowered. Men hvor putta jeg vingene nå? De putta jeg der. Jeg trodde jeg hadde mistet dem i 2 sekunder. La oss ta en titt på disse, for det er hovedgrunnen til at vi er her. Og før jeg glemmer det, her borte har vi en annen liten premie. Så hvis vi finner fram litt blokker igjen og plasserer en slab der, og hopp, hoppe forsiktig ned på den, så kan vi bridge ut, og vi ser at vi er rett over The Void. Her har vi
gallionsfiguren til båten, nemlig et dragehode. Så det er bare å punche den, og plopp, thank you. Og så hopper vi opp på båten igjen. Flott. Da kan vi snakke om Elytra. Så, Elytra, hva er det egentlig? Det ser ut som et par vinger, og det er for så vidt akkurat det det er, og det er noe vi kan ta på oss i stedet for en brystplate, så kan vi putte på Elytra-vingene våre, og hvis vi hopper i FM-view her sånn, så kan vi se at kappa vår endrer seg fra en vanlig kappe til et par med vinger. Og hvis du ikke har kappe, så vil du bare ha den standard Elytra-fargen som du ser her. Og disse kan vi bruke til å gli bortover med, og måten å aktivere dem på er å hoppe ut fra en kant og på vei ned trykke mellomromstasten en gang til, altså hoppeknappen, og åpne vingene, og da ser vi at vi glir et lite stykke ned. Så det vi kan gjøre da er å gå opp på toppen her sånn, og så hoppe ut og trykke mellomrom en gang til, og så ser vi at vi svever av gårde og kan til en viss grad fly. Aha. Og for å lande så er det bare å gli forsiktig ned på bakken, og så ser vi at vi lander automatisk. Og en grundigere gjennomgang av Elytra, det skal vi ha i neste episode. Men det er alt vi har tid til i dag. Tusen takk for at du har sett på denne episoden av den norske Minecraft-guiden. Jeg håper du likte den, og hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Abonner for flere Minecraft-videoer fra meg, og så ses vi i neste episode. Ha det bra, folkens!